Nå er det i disse dager bare sommerrevyene som kan minne oss om årstiden vi er inne i. Hei, hei. Fint sommervær. Ja, herlig. Du er jo i revy. Ja. Er det noe vits da? Jeg lever i hva det skjer. Vi prøver å få litt mindre morsomt, det er derfor vi har med i revy, for det er så morsomt i seg selv. Og dessuten, Bergen er revyby nummer 1. Å kalle en revy for raspeball og utslått hål... Ja, gjør de det? Nei, dere gjør det. Hæ? Dere gjør det. Vi? Heter vår revy det? Ja. Ja, da kan ikke jeg være med på dette. Da må jeg spørre om jeg får lov. Rommesuppa nedanlår, over trøsten en liten tår, røykes linje med utsatt hår. Raspeballer og utslått hår har premiere neste fredag. Så fra da av er revykrigen et faktum i Bergen, med besøkende og fastboende som de mest sannsynlige vinnerne.